Hei og velkommen til en ny Clash Royale-video. Jeg testet dekk, og første dekket jeg skal teste ut i dag er fra Are Fremmelid. Det husker riktig. Han ønsker at jeg skal bruke Kjempe, Akeri Horde, Fireball, Zap, Goblins, Hog, Bear Goblins og Valkyr. Og for å si det sånn, klokken er 03.30. Når jeg filmer dette, ettersom at i dag så skal jeg gjøre noe, så da må jeg være litt tidlig ute. Så la oss bare hoppe inn i kampen. Jeg har aldri brukt Zap, så jeg er litt nysgjerrig på hva det er for noe. Så kan være at jeg gjør feil. Ok, vi er inne i kampen. Lykke til. Jeg begynner med Kjempe, Vakyr, Nisser og, ja, vet dere, Spydnisse. Så la oss sette Spydnisse bak. Der kommer Vakyren så klart. Det er spent hva som skjer her. Han setter så klart ting bak her. Ok, jeg prøver å sjekke hva det er. Er det det jeg tror er? Yes, det var det jeg trodde det var. Han setter ut Kjempe. Og jeg må prøve å få ned den der så fort som mulig. Kjempen kom inn til min base, så den gjør ganske decent damage, den kjempen nå. Klarer jeg å få ut den der før jeg dør? Det gjorde jeg. Men venstretårnen går ned, da. Så jeg klarte ikke den, men forhåpentligvis så klarer jeg å få ned det høyre tårnet. Jeg er litt usikker om jeg klarer å få det ned det høyre tårn. Jeg la Vakyren komme litt nærmere tårnet mitt, slik at jeg kan bare sette ut de der. Baby Dragon er ganske sterke ting. Den tar jo ned alt som går den tar ned. Si at jeg klarer å få ned den der. Akkurat ikke. Ok, vi timer den der riktig. Prøve å få så mye da. Ok. Jeg kommer kjempe på høyre side i hvert fall. Jeg har ildkule, så ildkulen vil så klart ta ned venstre tårn. Det skal ikke være så farlig det. Der kom Vakyr. Skal vi se, nå skal vi begynne å sette opp litt ting her. Det gjørs slik. Bare, jeg må fokusere på den der. Han har også en... en Vakyr også. Ok. Det kan se vondt ut for min del. Men sånn er det. Han rusher, som du ser. 40 sekunder igjen. Tenker at jeg bare kjører den på venstre tårn, slik at den går ut. Baby Dragon. Skal vi se, sett ut Kjempe, ja da. Fordi jeg vil gjerne ha litt... ok, nå tror jeg... Kanskje gjorde en liten feil. Men sånn er det. Prøver å gjøre det her så bra som mulig. Dobbelkjempe. Han skader ikke. Skal vi se. Første kjempen er ute. Andre kjempe er også ute der. Wave Dragon. Da kjører vi bare dit der. Sånn. Nå tror jeg kommer til å tape denne runden her. Fordi han har ekstremt mye ute og går. Sånn er det. GG, sier jeg. Kan ikke alltid gjøre det så bra. Det er også tross alt første gang jeg prøver å dekke. Så for meg så var det bra spilt for han. Og derfor tenkte jeg å prøve neste dekk. Ok, etter men ikke runden gikk så bra, fordi jeg er ekstremt dårlig med, altså veldig dårlig i Clash Royale generelt. Derfor tenkte jeg å prøve nytt dekk, som jeg sa, og dette dekket kommer fra Alexander Sportbeck. Jeg tror jeg har brukt hans dekk før, eller ikke akkurat dette her. Men la oss prøve ut Kjempe og Lakker Horde Barber Expo, eller Expue da, og Barberhytte og Nissehytte, Spydnisser og Piler, så dette blir spennende. Lykke til er viktig å si. Ok, jeg begynner med en slik en. Jeg tror jeg bare sparer opp litt poeng her. Fordi jeg vil sette ut en barberhytte på venstre side.
Bare for å irritere han. Skal vi se, klarer vi bare å sette ut den der, slik. Med den bak, slik. Håper jeg da. Tanken gjør jobben sin, Bakyr er nede. Han har en minitank han også. Og der røk mine spydnisser, men det er greit. Jeg setter ut mine nissehytter. Ok, han setter ut en slik en på høyre. Ok, det var kanskje ikke så smart av meg å fokusere på venstre side. Fordi jeg har ingenting å ta bortsett fra den der. Jeg tror de går ned hvis jeg husker riktig. Yes! Kaboom, der var de borte. Greit nok. Han kjører en sånn en på høyre side. Det er greit. Ja, den tar ned. Setter vi ut bare en expo på midten, sånn cirka. Slik at den kan gjøre sin lille jobb. Mens venstre tårn får forhåpentligvis litt damage. Jeg er litt usikker om den gjør det. La oss bare sette ut kjempe på venstre. Og en spydnisse på venstre. Der kommer Hoggerider. Som da tar ut min expo. Men det er greit nok det. Venstre tårn gikk ned. Og tårnet mitt gikk nesten også ned. Da kan vi ta og fokusere på høyre side litt. Den der var ganske kraftig. Hans lille minipekka kalles det. Men minipekka er greit nok. Ok, han setter ut der han da. Ok. Da må jeg bare fokusere litt der. Fordi jeg vil ikke at de der skal gå ned. Hoggridder. Klarer ikke å komme fram i tidsnok. Nå har jeg veldig mye på høyre side her. Så det er spørsmål, hva gjør han på høyre side? Hårene går ned. Og ja, han har egentlig tapt, dessverre. Bra spilt! Så første runden var ikke det beste av det beste. Det var rett og slett veldig dårlig. Mens andre runde så hadde jeg litt mer flaks. Jeg håper dere likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like videoen eller hashtag tommel opp, så pleier jeg å si. Kommenter nede i kommentarfeltet til nye dekk jeg kan teste ut. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det. Fordi da kan det bli en del av linselyset. Så snakkes til en ny video. Ha det bra!